gjenskape denne looken starter med å carve ut ansiktet mitt med en sort øyenskygge. Jeg blender fargen inn i hårlinjen og skaper en sånn sterk kontor ned skinnbena mine. Jeg fyller også inn under haka mi og drar fargen nedover halsen. Dette gjør også at du ikke får en så tydelig dobbelthake. Så det liker jeg. For å få til mer den Tumblr-inspired galaxy-looken, så legger jeg farger som blå og lilla og rosa ganske sånn randomly steder egentlig. Ganske sånn, her har jeg lyst til å legge litt rosa, så jeg legger litt rosa der. Jeg ønsker selvfølgelig at underkanten av contouren skal være ganske sånn skarp, men resten blender jeg inn så det går en sånn naturlig overgang til min vanlige hudtone. Jeg går inn over med den sorte skyggen for å styrke opp det som har smudget vekk i løpet av denne fargeprosessen, og blender så ut med restene fra den blå børsten tror jeg brukte. Ja, tror det. Så går vi videre på øynene. Der bruker jeg en sølv shimmer eye stick over hele øyelokket. Jeg smudger ut den harde kanten med fingrene for en mykere look. Så bruker jeg hvit liner og fargen både våtlinjen og under øynene for effekten av store alien eyes. Jeg legger en winged liner med sort liquid eyeliner på øvre vippekant, så rammer jeg inn min nye våtlinje med en lilla liquid eyeliner. For å ta øynene enda et skritt videre, legger jeg en hvit liquid liner over den sorte. Jeg legger kun et tynt lag av mascara, da jeg senere legger på ganske dramatiske falske vipper. Brynene mine farger jeg inn med en angled brush for å skape en rosa til lilla til blå ombre. Jeg følger kun min naturlige brynsform for dette. For effekten av stjerner så dotter jeg en liquid glitterliner i en linje under brynet mitt. Jeg bruker en lilla skygge for å contoure nesa mi. Det ser litt rart ut nå, men det blir bedre, trust me. Etter jeg har fått en fin form tar jeg frem en rosa blush og legger blushen over skinn og nese. Jeg går igjen over med en lilla farge for å sterke nesekontouren. Og du vet, alt er bedre med glitter. Og derfor bruker jeg min glitterliner og legger glitter under øynene hvor jeg ikke har noen annen farge. For å fullføre looken så legger jeg et par med dramatiske øyevipper. Dette er noen av de største jeg har, og det er egentlig bare noen billigvipper fra eBay, men de funker helt fint. Så tar jeg min hvite liquid liner og tegner små stjerner overalt hvor jeg har lagt farge før. Jeg binder dem alle sammen med små dotter. Det går selvfølgelig an å velge selv hvordan du ønsker å gjøre dine stjerner, om du ønsker å binde dem sammen som stjernetegn slik som meg, legge små dotter overalt som mindre stjerner, eller kun av kors eller prikkstjerner. Vær kreativ og ha det gøy! For å feste diamanter til ansiktet mitt så bruker jeg den samme glitterlineren som jeg har brukt tidligere som lim. Det samme bruker jeg for å feste vanlig glitter, for du vet, man kan aldri få for mye glitter. Stjernene på halsen gjør jeg ganske random, egentlig ikke noen spesiell grunn for det, jeg bare følte meg litt lat, så why not, det ble sånn. Men du kan selvfølgelig være mer systematisk sånn som jeg var i ansiktet mitt, men det er en helt opp til deg. Jeg liker egentlig litt den sloppy looken nå, for det blir litt mer sånn stjerneeffekt, sånn naturlig stjerner randomly overalt, everywhere, yeah. Leppene fyller jeg inn i lilla før jeg legger en sterk rosa i midten. Jeg legger så en outline med sort som jeg smudger ut med fingrene for en gradient-effekt på leppene mine.
Tusen takk for at du har sett på denne videoen. Jeg beklager masse for at dette er den eneste Halloween med Mathilde make-up tutorial-tingen 2016. Dessverre så har jeg ikke hatt noen PC som fungerer, men det har jeg nå, og derfor så viser jeg dere hva jeg personlig skal være på Halloween, nemlig Galaxy Girl.